Stinna har vært med å legge grunnlag for et teknologieventyr her på Bømlo. En sensor som måler trykk og temperatur på olje og gass på havbunnen. Og denne skal måle like nøyaktig selv etter 30 sammenhengende år. Det er like lenge som jeg har levd, da. En sånn levetid oppnår vi ved å stille strenge krav til kvalitet og nøyaktighet. Helt ifra materialene velger ut, til programmeringen, loddingen, sammenstillingen, sveisingen og den grundige testingen. Vår kvalitet er noe andre prøver å strekke seg til. Og det er ikke lett. For vi utvikler produktene våre hele tiden, så de blir enda bedre. Vi skal levere til olje- og gassindustrien i mange år fremover. Samtidig er vi godt i gang med å se på hvordan vi kan bruke den unike teknologien, kompetansen og erfaringen vår på nye måter i omstillingen til mer bærekraftig energi. Hos oss jobber det folk fra mange ulike fagområder. Alt fra software, elektronikk, mekanikk og automasjon til innkjøp og økonomi. Og spør du meg, så har vi en av de flotteste fabrikkene i hele verden. Med utstyr og verktøy av ypperste klasse. Her har vi utsikt til fjord og fjell, kantina, gode kollegaer, både lokalt og rundt i hele verden. Kanskje får vi nettopp deg med på lag en gang.